Jep. Da har jeg lyst til å ønske velkommen til NUG Oslos månedlige medlemsmøte. Og etter møtet så drar vi ut på Lorris for å få oss litt å leske strupet med og få litt mat. Bli gjerne med dit. Jeg sender ut en liste med der dere kan føre dere på, så vi holder tellingen på hvor mange som kom og hvilke tema som er interessant. Og hvis dere vil ha e-post fra oss i fremtiden, så er det bare å fylle på med e-postadresse, så skal vi sørge for at det skjer. Når det er sagt, så er jeg veldig fornøyd med at i dag så har vi fått besøk av en kartnerd. Det er jo mange år siden vi hadde en kartnerd sist i år her, og jeg kom over vedkommende da han annonserte at de skulle begynne med en Kugis-brukergruppe i Norge. Det synes jeg var et så godt tiltak at jeg lurte om han hadde lyst til å komme og fortelle litt om Kugis i NUG-regi også. Så her er det altså, vær så god til Antonio. Hallo. Armas Diaz. Hallo. Som Peter sier, jeg en kartnerd. Jeg har jobbet med kart flere år, for flere år. Ja. Kan dere høre på meg? Funker det? Ok. Som Peter sier, jeg en kartnerd. Jeg har jobbet med kart for flere år. Og så har prøvd å følge alltid den teknologier som rundt i kart, datasetter, filene og programvare. Så da startet jeg med kart. Det var bare med papirene. Da studerte jeg geografi. Da laget vi kart. Det var papirene og så farge og med håndene. Da kjøpte jeg første lisens av ArcView 3.2. Og det var i, vi snakker om 1996. Og da brorren meg og jeg startet med kart som en geografisk informasjonssystem i geografi. Aldri hadde brukt det i mitt universitet. Så det var en bra utfordring til alle som var på i samme kurs. Og alle startet å lære ganske mye. En ny ting. Det var ganske artig. Og så da kommer vi i geografiske informasjonssystem. Det har vært flere år som noen programvare kom fra open source-verden. Og det var ikke bare Kugis. Det har kommet flere som Cosmo, GVSIG, Kugis, noen mer. Men den prosjekt jeg følger med, er ikke den beste prosjekt, helt sikkert. Det er andre prosjekt som kan gjøre andre ting, som Kugis kanskje er ikke så bra med, men Kugis er bra nok, og er en bra verktøy til å følge og til å bruke. Ikke bare som eneste verktøy, men jeg synes at det er en bra verktøy til å bruke med andre, og flytter fra andre verktøy, fordi en verktøy kan ikke alt, helt sikkert. Kugis startet som Quantum GIS-prosjekt, og det endret kanskje 6 år siden, jeg husker ikke, til Kugis-navn. Så Quantum GIS har stoppet som navn, og det fortsetter som Kugis-navn. Da har vi en bilde fra programvare åpen, og vi skal prøve å bruke det etterpå. Jeg vet ikke hvis dere er kjent med geografiske data, eller ikke. Har dere jobbet med kart før? Noen? Nei? Nei? Bra. Så startet jeg fra null. Da snakker vi om systemer, vi snakker om håndtere ting. Og om lagre ting, om laste opp ting, alt som det. Og da har vi en geografisk informasjonssystem, vi håndterer kart. Eller bilder fra satellit, eller bilder fra fly, noen som det. Så den type systemer, vanligvis, det er fra Wikipedia. Det kan registrere, modellere, lagre,
hente, manipulere, analysere og presentere data. Dere har vi flere eksempler her. En bra eksempel fra analyser den her. Den en viewshed analyse. Den Trondheim, og fra den punkt har analysert hva kan jeg se fra den punkt her. Og alt kan jeg se ligger som brun her. Det ser ut ganske kult, men det ganske nyttig, for eksempel da du har en antenne, og vil sende noen informasjon til annet antenne, du må se på det. Så det ganske nyttig. Og du kan bruke det med flere punkter. Og støtte det til å få en bra nett til antenne, for eksempel. Så analysere kart og analysere posisjoner ganske nyttig, og jeg tror ganske artig. Og så, det sier her at den fagdisciplinen rundt 20 år gammel. Ja, det andre som sier at det startet på 60-tallet, men da de fleste startet å bruke det var kanskje rundt 20 år gammel. Og så, den prosjekt QGIS. Den prosjekt QGIS ligger under en paraply som heter OSGEO. Hallo. Velkommen. Velkommen. Den prosjekt som heter OSGEO. Skal åpne den websiden fra OSGEO. Den hvor de mest viktige prosjekter rundt kart og open source ligger nå. Og da vi kan se at flere prosjekter ligger der. Og helt sikkert at dere som har brukt kart før, har brukt noen av disse prosjekter der. Vi holder prosjekter til å jobbe med vektor fill eller raster fill. Da snakker vi om vektor, vi snakker om linjer, punkter og flater. Og da snakker vi om raster, snakker vi om bilder. Og så pixels og verdien i pixelet. Og så det ligger flere desktop applications som QGIS. Den, Grass, GDSIG. Det var andre som heter Cosmos, men jeg tror de har tok det bort. Fordi de har ikke fortsette lenge. Og så de holder prosjektet til å håndtere, til å publisere data som GeoServer, eller metadata som GeoNetwork. Også biblioteker. Det ganske viktig. Biblioteker som de fleste bruker nå GIDAL og GR. Det en bibliotek her. Og de fleste desktop applications bruker disse biblioteker her. Så alt der koblet. For eksempel, dere kan hente funksjoner fra GRASS inn i QGIS. Eller fra GIDAL bibliotek inn i QGIS. Og da vi prøver for eksempel å oversette en fil fra QGIS, vi kan bruke sitt egen oversettingssystem, eller vi kan bruke GEDAL, eller OGR. OSGEO, ok. Hvert år, OSGEO holder en stor konferens i hele verden. Og den neste blir i Boston 2017. Det skal være i mai, jeg vet ikke. Det blir informasjon der. Og så nesten hvert landet holder sitt eget fosfori. I Oslo det har vært 2 år før, og så det blir i 2017. Det ligger ikke enda noen dato, men det blir. Og det blir arrangert per studenter av NTNU fra Trondheim. Og det blir i Oslo. Så, viktig. Ja, QGIS som egen prosjekt. Det ligger en stor community på baksiden av QGIS.
Der snakker vi om communities, vi snakker om veldig nær folk som bare utviklet, eller noen folk som interessert med verktøy og prøver å oversette det til norsk, for eksempel. Eller svensk, eller... Også flere folk som bruker. Og disse folk ganske nyttige fordi de hjelper å forberede den programvare. Den den beste ting som QGIS har. Hvis dere prøver å jobbe med noen SRI-verktøy, og de har en bug, for eksempel, den bug skal holde 2 år. Men hvis dere finner en bug i QGIS, de skal løse det i 2 måneder. Så det ganske, ganske bra. Og community ganske åpen, om dere kan spørre direkt. Ikke noe problem med folk som sitter bak og snakker bare med sjefen, eller ikke med community. Så jeg har funnet at QGIS forbereder seg ganske mye på grunn av det. Hvem støtter QGIS? Sponsors. Det ganske mye folk som gir litt penger til QGIS, som individuals. Men det ligger flere user groups som får penger til prosjektet, eller privat selskap. Og for eksempel noen kommune som liker å forberede QGIS, og liker å følge den prosjekt. Jeg kjenner at, for eksempel i Danmark, flere kommuner har startet å bruke QGIS, og i Norge, de har startet også. Helt sikkert på grunn av lisenser. Esos lisenser ganske dyrt, og da vi snakker om penger, du skal få det gratis. Det er ingenting. Det open source, men det gratis. Så, hvis dere har brukt geografisk informasjonssystem før, skulle foreslå at dere kan prøve QGIS og sjekke selv. Det ligger flere selskap som støtter QGIS. De fleste kommer fra Frankrike, Schweiz, også Tyskland, Østerrike. Og bare en ting, da snakker vi om open source og gratis programvare. Vi tenker alltid at open source og gratis programvare kan ikke gi noen omsetninger. Det ikke riktig. Du kan få en god del penger hvis du har noen bra idé. Og med en verktøy som QGIS og data, og for eksempel offentlig data fra Carverket, hvis dere har noen idé, og starte explode disse datene fra Carverket og blander det med andre data, for eksempel fra NDE eller noen andre, eller egen data for eksempel, dere kan få en veldig bra produkt og få litt penger på det. Også det blir bra hvis dere får penger på det, gi noen av disse pengene til prosjektet, fordi dere har brukt det, ikke sant? Så det funker som det. Også hvis en selskap for eksempel trenger en for eksempel, den siste har sett, det var en prosjekt som heter Quantarctica, og det var fra... Vent, jeg skal vise det. Den prosjekt er holdet fra Norwegian Polar Institute, og de hadde masse problem til å få en North Arrow på kart, en veldig bra North Arrow, fordi alle, ja. Da snakker vi om kart, vi snakker om projeksjoner. Og hvis vi bor her i Oslo, for eksempel, vi kan bruke en projeksjon som ikke så bøyde i kart. Men da snakker vi om Nordpol, eller Sørpol, trenger vi noen andre projeksjon til å vise data. Da kommer en problem med North Arrow. Fordi kanskje North Arrow skal være ikke helt rett til nord, som vi tenker nå på det, helt opp, men kanskje det må være som det.
Så det var en spørsmål til den lag som utvikler kugis til å få en North Arrow som kan begrave seg selv. Og så da leser Arrow i hvilken lengdebredde var det, du kan, eller latitude, du kan se hvis det kommer automatisk til å få en nord. Og de har fått det. De brukte litt penger til noen ubyggelere, og de fikk den prosjekt opp. Jeg vet ikke hvor mye tid var det, men hvis du spør Esri om det, du skal aldri få det. Du trenger masse penger til å flytte noen inn i Esri. Men ikke i den prosjekt. Anbefales 100% å følge den prosjekt her. De har laget som en package med data fra Antarktik, og har startet å få en... Ja, da, du kan starte å bruke kugis med den package som en tutorial. Og det er ganske nyttig. Og dere kan få vektors og også raster fra her. Yes, og selvfølgelig. User groups. Og user groups er en god del av den prosjekt. Da starter en user group, det betyr at det kommer folk som kan bestemme inn i den prosjekt som heter QGIS. Så hvis det blir en valg til noen viktig ting inn i QGIS prosjekt, det kan være en eller to mennesker, husker ikke. Jeg tror det var bare en per brukergruppe som kan valge, for eksempel styret som sitter i hele prosjekt QGIS. Så da startet QGIS å være brukt i Norge med noen kommuner eller noen institusjoner som Miljødirektoratet, NIBIO, NINA, Kartverket. Så jeg tror at det kan være ganske nyttig å holde en brukergruppe i Norge. Og vi har startet det. Det var et møte i siste desember her i Trond i Oslo til å bestemme hvilken typ brukergruppe trenger vi, og til å bestemme hva heter den? Vektekter til brukergruppe og alt. Så da startet QGIS Norge som Norwegian User Group i QGIS Community. Vi har ikke noen medlemmer enda. Vi har fått kontoen på plass, og jeg har nettopp fått e-posten på plass til styret og medlemmer. Så alt skal være riktig, kanskje neste uke, og skal sende invitasjoner til flere til å komme inn i User Group. Studenter betaler ikke noen, det blir gratis, helt gratis til studenter. Også mennesker betaler 50 kroner per år. Og selskaper skal betale som 1000 kroner per år. Så jeg tror det blir ikke så mye penger. Og det blir en bra arena til å dele kunnskap og hjelpe disse som har fått samme problem som vi har fått før. De eneste informasjonen vi har nå i den websiden er nå en video fra Trondheim kommune som prøver å hjelpe folk med QGIS. Nå en andre kommune som har fått samme problem som de. Det skal spare penger til myndighetene. Og så... Ja. Ja. Ja, den er den som har snakket nå. Også som første arrangement, vi skal prøve å få en workshop inn i Fosfor i Nord. Siste år, i fjor, det var i mai, eller i startet av juni. Men jeg vet ikke når det skal bli i år. Men helt sikkert vi skal være der.
Hvis dere vil bli medlemmer, bare send en post der. Det blir ganske hyggelig å få folk som kan hjelpe oss. Vi er bare fire som sitter på styret, og det er masse oppgaver som må gjøres. Og ikke så lett, ikke så mye tid. Men det blir spennende å se folkene som kommer og er interessert. Litt mer gartner i saken. Så, jeg vet ikke hvis det har vært kjedelig eller ikke, men jeg tror det er tid til å starte. Den foredrag var en... Jeg har tenkt om den foredrag som ikke var en foredrag, med en hands-on demo. Det betyr at vi skal prøve å få ditt workshop der, her. Så hvis dere har laptop, kjør på. Har dere Kugis installert? Bra. Kan du fortelle litt om hva man kan bruke Kugis til? Flere eksempler enn å finne hvor langt du kan se fra en fjelltopp. Hvorfor? Kan du fortelle litt mer om hva man kan bruke Kugis til? Sånn, flere eksempler i tillegg til å kunne se hvor langt man kan se fra en fjelltopp. Ja. Vi skal flytte her. Og så... Hvilken andre brukere er det som, eller hvilken andre brukere av programvaren er det i Norge? Den programvaren? Ja, det jeg kjenner at Miljødirektoratet bruker det. Ikke alle, fordi de fleste bruker Esri programvaren. Også i Nina, det er en god del folk som jobber med det. Også Nibio. I kommunene. Disse kommunene som er ikke så store, de bruker ganske mye Kugis. Flora kommune bruker det ganske mye. Trondheim kommune bruker det også ganske mye. Og det ligger en god del folk i Trøndelag som bruker det. Innherreds bruker det også. Og... Jeg husker ikke noen andre institusjon i Norge som bruker det, men helt sikkert at Polar Institute, Norwegian Polar Institute, bruker det. Men alle sier sammen, det er vanskelig å stoppe en hjul som har kommet flere år med Esri. Og da du har folk som har jobbet 20 år med samme programvare, det er vanskelig å få dem i en ny programvare. Så jeg tror i Kugis Norge det blir bra hvis vi starter for eksempel med universiteter. Hvis vi kommer til studenter, da de skal starte i el-selskap. De kjenner Kugis. Så det blir en bra start. Du leder jo litt opp til et spørsmål. Det er mulig at det var det som var svaret, men de store kommunene, hvorfor bruker de ikke Kugis? Jeg tror de bruker Kugis også. Men som de har lisenser fra Esri, og vanligvis de spør... Ja. Problemet nå, ja, det er ikke en problem. Det er helt normalt at alle bruker lisenser eller ikke. Men hvis du bruker Esri-produkter, du bruker en veldig stor forskjellig set av programvare. Og alt startet i datasetter. Hvis du holder en dataset som bare støtter Esri, alt må være Esri. Men hvis vi starter å tenke om Postgres, for eksempel, det er en nøkkel der. Og Kugis snakker veldig bra med Postgres og Postgis. Noen andre spørsmål? Nei? Ja. Bare til å lese. Og ikke alle filene. Det kommer nå en fil som har problemer. Den bibliotek som leser SUSI fra Kugis, det er ikke inn i Kugis, det kommer fra OGR. Gidal OGR. Og det var en bibliotek som Carverket startet flere år siden. Jeg tror det var i 1990, jeg husker ikke det. Men det var startet av Carverket, og hvis dere følger GitHub repository til den
projekt. Jeg har ikke så mye forberedring i de siste årene. Men jeg håper at de kommer i gang og prøver å forberede det. Og med sushi det blir en ganske stor utfordring, fordi hvis sushi endrer for eksempel versjoner og alt, den prosjekt må være en livprosjekt. Det finnes ikke lenger der. Men dere kan prøve å laste ned noen data, noen sushi-data fra Carverket og leser det i quiz. Case studies. Du spurte om noen case, ikke sant? I kugis.org vi har en lista med case studies. Og 2016. Der. Kugis to describe the season as well, Camila Fauri. Hva er det? Her. Men vi har kugis at the Financial Times, graphics. Ah, den er ganske kult. Journalister starter å bruke geografisk informasjon. Da noen skjer, noen nyheter, vi trenger å kjenne hvor her, hvor var det, og så trenger du en kart. Og vanligvis du trenger å lage et kart selv. Det var et prosjekt i Kugis. Og det var New York Times, jeg tror. Nei, Financial Times. Også noen andre prosjekt her. Ja. For eksempel. Da trenger du å analysere noen data. Jeg tror Kugis kommer ganske nyttig. Hvis dere trenger å oversette noen fil til annet format eller annet projeksjon, Kugis er ganske nyttig. Hvis dere holder flere informasjoner, for eksempel, da kommer vi i gang og starter å jobbe med kart, for eksempel, og holder flere informasjon, flere filene. Vanligvis, vi bruker for mye data. Så trenger vi å style disse datene til å vise det i et kart. Og Kugis er ganske kraftig til å style data. Så da gir oss en sjanse til å vise data på en beste måte. Og da snakker vi om publisere data, vi kan snakke om papir, eller om web, for eksempel. Så starter vi med Kugis. Så Kugis kan kjøres på Windows, Android og Linux. Husker ikke hvilken smak av Linux støtte det, med Debian, Ubuntu, CentOS. Jeg tror alle som kommer fra Debian og annet, som husker ikke det. Men det ligger alt i kugis.org, og alle packages ligger der. Også Mac. Hvis dere prøver med andre lisenser programvare, de kjøres bare på Windows. Så det hjelper ikke så mye. Ok. Så jeg tror jeg skal starte med når skal vi få et pause? Peter? Pause? Når? En time? Ok. Bare til å kjenne det. Det har med sending på Flikanalen å gjøre at videotaket bør ikke vare lenger enn en time. Ok. Ok. Så, vi skal starte med Kugis. Da åpner vi Kugis, vi får den vinduet her. Og den vinduet her viser toolbar opp der. Alle tools som ligger der. Det ligger flere nå, men det er på grunn av flere plugins som jeg har installert. Så hvis dere har første installasjon, det skal ikke komme så mye. Og så, det blir som shortcuts her til toolbars, som er ganske brukt.
Och så den är den som ligger här är de sista projekten som du har jobbat med. Så du kan bara klicka på där och så öppen de automatiskt. Den här blir map window, vet du på? Och här ligger information om målestock om en koordinatsystem. Så där startar vi en QGIS-projekt. Vi tränger och känner vilka inställningar har vi i den projekt här. Vi kommer här i Project Properties. Och så, det ligger också på norsk. Så där kan bruka det på norsk. Jag ligger bättre och bruka det på engelsk. För hvis du har en problem, du kan spör bättre på nät. Och får mycket mer svar på nät hvis du brukar engelsk än norsk. Men for eksempel kommunene bruker det ganske mye med norske språk. Her har vi flere innstillinger til prosjekt. Vi kan endre litt ting til å vise data, for eksempel den data som vi har valgt eller ikke. Det skal vises på Google, eller det ligger ikke noen projektfile her, fordi jeg har lagret ikke det. Det blir etterpå. Så vi skal få en projekttitle her. Og så her, den viktig. Da snakker vi om kart og geografisk informasjon. Ganske viktig å kjenne litt om koordinatsystemer. Fordi ting kan ikke funke hvis vi jobber med flere koordinatsystem i samme prosjekt. Så det en ting som heter koordinatsystem til prosjekt, og et annet ting disse koordinatsystem som hvert lag skal holde. Jeg liker å jobbe alltid med samme koordinatsystem. Så hvis jeg skal starte, hvis jeg trenger å bruke UTM-33 NUR i Norge, for eksempel, jeg skal starte en prosjekt i UTM-33 NUR. Også alle lag som skal komme inn i min prosjekt, de blir med samme koordinatsystem. Hvis ikke, og dere prøver å analysere noen, for eksempel her en lag med UTM-33 og et andre lag som kommer fra VGS-84, for eksempel GPS-punkter, og kommer et lat long, og vi prøver å analysere noen, da prøver vi å blande alle data. Units er forskjellige. Så hvis vi sier, ok, jeg trenger en buffer i 25 meter rundt hver feature, men jeg holder noen features som har degrees. Så det blir 25 degrees til buffer. 25 degrees er såkalt dekke hele verden. Nei, ikke hele verden, men en god del av verden. Så vi må sitte først og tenke om hvilken koordinatsystem skal vi trenger til den prosjekt. Og så vi kan bestemme hvilken koordinatsystem vi skal bruke. Jeg skal bruke lat long nå, og det blir en kode her som sier hvilken spesifikasjon vi skal bruke til den koordinatsystem. Her er spesifikasjoner. En datum og hvilken units skal vi bruke. Long lat. Og den datum blir den her. Den nat datum fra USA. Og så skal velge den her. Nå en annen tag her. Hvis dere adultbikler, dere skal like den her. Det ligger flere variables som vi kan definere i QGIS. Og det blir definert som global variables. Så da vi snakker om funksjoner eller noen andre ting inn i QGIS, vi skal skrive her, for eksempel, den her, det var meg som skrifte det. Og jeg bruker det for eksempel til å lage kart, og de kommer automatisk. Fra hvilken PC har jeg gjort det, fra hvilken operativsystem, og alt. Vi kan bruke det til andre ting. Så, koordinatsystem er riktig, jeg skal bruke den her. Og så har to lag til å jobbe i dag.
De blir to shapefiles. Kjenner dere shapefiles? Disse som kommer fra kart, helt sikkert. Ganske gammel, open fil med open spesifikasjoner. Og det kommer fra Esri. Det var Esri som startet det, og etterpå de åpner den format. Det har vært en faktostandard til alle som bruker kart. Ganske nyttig, men jeg liker ikke det så mye, fordi det skal være ikke bare en fil, det blir en set av filene. En fil holder en tabell, et annet fil holder geometrier, og så videre. Så jeg liker bedre å holde bare en fil eller en dataset. Hvis dere kan jobbe med PostGIS, for eksempel, det blir ganske mye lettere inn i QGIS. Så jeg skal starte å ta inn noen lag. Så kommer vi på layer, add layer, add vector layer, file, UTF-8, og så skal ta inn første lag. Open. Den første lag punkter, og det punkter fra eiendom som har vært i salg. Jeg fikk høyre klikk på lag. Ja, det blir som en... Det blir ikke en legend, men her skal stå alle lag som vi skal bruke. Og hvis vi trenger å endre eller å se på noen innstillinger i lag, vi skal komme hit og høyre klikk på det. Så vi skal se alle innstillinger. Vi kan endre der. Og hvis vi kommer for eksempel til properties, kommer flere tab her på venstre sida. Den første, general, layer name, display name as. Hvor kommer filen fra? En shapefile, encoding. Og så hvilken koordinatsystem det har. Jeg kjente at det var latlong. WGS84. Jeg skal snakke alltid om koder, fordi det blir mye lettere. Så den her 4326. Og 4326 bare støtter latlong og selvfølgelig degrees. Og så, hva skal jeg vise dere her? Ja. Da har vi en lag, vi snakker om punkter, men disse punktene har noen informasjon. Og informasjon ligger i en tabell. Og innstillinger fra den tabell her. Dette her ikke tabell, det informasjon fra tabell. Så alle felter som ligger der, og hvilke innstillinger har disse feltene. For eksempel, vi kan se at pris, det blir en integer 64 bit. Og hvilken length og hvilken presisjon har det. Dere kan redigere disse innstillinger her. Og så, den avansert, så vi skal ikke bruke den. Der kan vi se punkter, men vi har fått ikke noe svar i map window. Så hvis vi høyre klikk på lag, vi kan komme hit og zoom på layer. Der kommer punkter. Hvilken info holder disse punktene? Hvis vi høyre klikk, og så open attribute table, det skal vises. Dette skal vises tabell per punkt. Så en register blir et punkt. Og det holder informasjon om bullet type, pris, dato, en et andre som heter year. Og det skal holde informasjon fra 2012 til 2017. Vi kan sortere med klikk på opp på title. Pris, det blir pris, og bullet type. Det koding der, men det blir... Ja,
det være tomannsbolig eller bolig eller rekkehus, men koden. Og så vi skal jobbe med andre lag. Andre lag som kommer, nå skal vi åpne den fra her. Det ligger en shortcut her, add vector layer. Og så kommer til en ny lag som heter grunnkretser, det er D2. Åpne. Og der vi kan se at det blir en polygon. Hvis vi klikker her, vi skal se på dette. Der ligger polygoner. Og det kommer, det er en valgt av filene som Kartverket serveres med grunnkretser fra hele Norge. Så, men vi kan se at nå vi ser på polygoner, men ikke på punkter. Så order her er viktig. Hvis vi tar den nede, vi kan se også på punkter. Hvilken informasjon skal vi holde i polygoner? Vi kan se på tabell igjen, eller vi kan komme hit, velge hvilken lag skal vi se informasjon fra, og så klikk på informasjon, og så kom hit og klikk her. Og det blir den her. Og nå kan vi se at det har vært en problem med koding, men nå skal jeg tenke her. Løften. Hva skjedde her? Skal se. Properties. General. Data source encoding. UTF-8. Men vi kan prøve med Anet. For eksempel. Den ISO her. Og prøv på nytt. Jeg vet ikke hvorfor. Det er en bug, fordi selvfølgelig UTF-8 støtter norske ting. Men det ligger annet standard i karakteres som heter ISO 80, hvilken var det? 88-59-1, husker ikke. Men det var den som støtter også nordisk ting. Det er high-bits på ISO 88-59-1, så i UTF-8 så har du extensions. Ja. Den ser ut som ikke så viktig, men det er viktig. Da serverer du til noen kunde en fil, men norske ting som kommer ikke bra, de er ikke så finne. Så viktig å se på det. Så vi kan se alle felt her, som en små form. Eller vi kan se hele tabellen. Ok, her er lista av oppgavene her. Så vi har sett på interface der, innstillingen til prosjekt. Jeg har glemt å installere noen plugins. Så vi skal prøve å installere OpenLayers plugin og QGIS to web plugin. Da snakker vi om speed. Hva sier du der ved speed på norsk? Ja. Da snakker vi om raskhet. Jeg har sett en Twitter nettopp før foredrag om den plugin var ikke lenger nyttig, OpenLayers. Nå QGIS har støttet til å vi bruker den plugin, OpenLayers plugin, til å vise en bakgrunnskart, som for eksempel Google Maps eller OpenStreetMap. Og nå trenger vi ikke å installere den plugin til å vise den kart, og det går mye raskere. Så alt kommer på Twitter hver dag. Det er en veldig rask og veldig bra prosjekt, jeg tror. Men vi skal, da vi holder det som oppgave, vi skal installere den plugin og også QGIS to web. Den andre plugin, QGIS to web, vi skal bruke det til å publisere kart på web, som leaflet eller OpenLayers. Kjenner dere disse biblioteker? Begge to er open source og ganske brukt til å vise kart på kart.
Hvis dere har brukt JavaScript før, 90. Så kommer vi her, plugins, manage and install plugins. Det ligger en da open den vindu her. Vi har sett at han prøvde å oppdatere noen repositories. Disse repositories er disse her. Jeg har fire koblet til plugins i min maskin. Det ligger bare en som official repository. Så utviklere for prosjekter har bekreftet at disse plugins funker bra, og dere kan bruke det. Men det ligger annet repositories som har vært som laboratori til å få plugins der. Så dere kan bruke også det. Jeg har brukt de uten problem. Men det er ganske nyttig å kjenne at de er ikke offisielt. Hvis dere prøver å søke litt på Google, dere skal få URL til disse repositories. Så kommer vi til all, og så skriver her Open Layers. Og da kommer den Open Layers plugin. Jeg har det installert, men hvis dere vil installere det, bare klikk her, velg det, og så install plugin. Det ligger en oppdatering, men jeg skal ikke kjøre det nå, fordi det kan ta litt tid. Og så det andre plugin vi skal bruke heter Cookies to Bed. Den er den her. Cookies to web. Samme metod. Samme metodik. Install. Så vi har fått to nye plugins in i cookies. Og den første, Open Layers plugin, vi skal bruke det til å vise en background card. Vi kommer her til web. Open Layers plugin. Og vi skal prøve å vise, for eksempel, OpenStreetMap. Da vi klikker her, vi får en background card. Ganske nyttig, hvis for eksempel vi jobber i et veldig liten område, og har fått en shapefile, og vi kjenner ikke hvis det er riktig plassert. Det andre plugin vi skal bruke det etterpå. Målet er at dette workshop er å publisere data på web. Ikke på web, men å få en prosjekt i en mappe, men riktig innstillinger til å publisere det på web. Så vi skal se på det i webbrowser, som en leaflet prosjekt. Så vi skal sette her litt. Ja, vi har gjort det. Så, disse datene jeg har brukt, de ligger på OpenDrive mitt, og dere har direkte tilkobling med den URL. Så hvis dere prøver å jobbe med det, bare laste ned den zip-fil med disse to shapefiles. Vi har sett på datene i MapView, vi har sett på datene i tabeller. Vi skal starte å gjøre noen ting der. Hvis vi har en kunde som spør oss til å få en kart med Bully som har vært solgt de siste 5 årene i Trondheim med en grunnkrets kart, og vi leverer den, jeg tror kunde skal være ikke så fornøyd. Ikke sant? Det sier ikke så mye. Masse punkter der, og ikke bra styles til data. Så da snakker vi om styles. Det kommer litt om på hvilken type data vi har. Vi kan bruke et type style eller annet. Hvis vi har noen data som kommer med tal, for eksempel, som integer, vi kan bruke intervals til å skilde den data. Men hvis vi har for eksempel som boolean type,
koder, vi kan ikke bruke det. Vi må kategorisere de. Det blir et annet metod til å få styles på. Så første oppgave å få styles per, det heter categorized metod i cookies, og vi skal kategorisere den typ data per bulk type. Så vi skal komme her, vi skal ikke bruke det nå, og vi trenger å kategorisere eiendom som bulk. Hvis vi høyre klikk her, og så properties, style, vi kan velge flere metodikker til å vise data på. No symbols, single symbol, categorize, graduated, rule base, point displacement, heat map. No symbols skal vise ingenting. Single symbol skal vise bare en punkt med en farge som vi kan bestemme. Det som vi har nå. Men jeg skal prøve å categorize den type data. Da klikker vi på categorize. Vi får en spørsmål om hvilken felt skal vi bruke til å kategorisere det. Det blir bulk type. Hvilken symbol skal vi bruke? Skal vi bruke en vanlig punkt. Også vi skal bruke en ramp. Nei, det blir per bulk type, så det sier ingenting om en verdi. Vi kan ikke kategorisere en data som holder ikke taler, per en graduasjon av blå, for eksempel. Vi skal bruke flere farger, så det blir en random color. Hvis vi klikker her på classify, vi får som en distinct uttrykk, og vi skal få alle verdier som vi får inn i bulk type i alle punktene. Og så vi har fått en farge. Og så det kommer en som holder ingenting her. Det betyr at noen punkter kan ha en tom felt på den verdi. Så kanskje jeg skal bruke et annet farge, som for eksempel svart. Ok. Og jeg kan bruke også en label til å vise det der. Så apply, OK. Da får vi en forskjellig resultat. Alle punkter er kategorisert til bulk type. Og vi har en litt tegnforklaring her på venstre side. Hvis vi liker ikke fargene her, vi kan endre det. Men vi skal fortsette litt her. Også, vi skal prøve å style punkter per annet felt. Og det blir pris. Og vi skal bruke color som metod til å vise punkter. Så dobbeltklikk eller hele klikk her. Properties. Graduated. Og vi trenger en felt som holder integers, eller noen tall her. Så det blir pris, hvilken symbol. Vi skal bruke en color ramp, men jeg skal endre det til den ramp. Også classify. Og da får vi fem intervaller. Og vi kan endre den hvor mye intervaller vi vil ha her. Vi skal prøve å holde SIF. Ok. Så vi skal se hva skjer her. Det viser ikke så mye ting der. Jeg tror at de fleste bulk den type her. Og de andre ligger under de. Så vi kan ikke se på det. Hva skal vi gjøre der? Vi kan gjøre flere ting, men en ting, først ting, den symbol holder en sirkel med svart farge. Jeg skal endre det. Jeg skal ikke hjelpe
til å vise noen der. Så hvis vi kommer til punkter, simple marker, og vi kommer her til outline style, no pen. Ok. Så nå blir det bare en punkt med noen farge. Og så, da snakker vi om features, eller layers, det kan være blending mellom de. Og så hvis vi kan bruke en annen metode til å vise de. Det betyr at hvis vi har en feature her som overlapper annen feature, vi kan endre metoder til å få alle og vise alle. Og vi kan endre metode per lag eller per feature i samme lag. Problemet her kommer med samme lag per feature. Så hvis vi kommer her ned, vi kan se at det ligger layer blending mode og feature blending mode. Vi skal endre feature blending mode og vi skal få multiply her. Ok. Nå ser vi en bedre ting. Vi kan se at det ligger flere punkter med hvit farge og også flere som mer oransje. Spørsmål? Hvordan fikk du den grupperingen? Vi kan gjøre det i to forskjellige måter. Vi kan høyreklikke her og komme til properties, eller vi kan dobbeltklikke på lag. Og så kommer til style. Og så graduated. Og så velg den pris. Og så vi kan endre mode til intervaller. Vi kan bruke pointiles, for eksempel, natural breaks, standard deviation, pretty breaks, og bestemme hvilken tal av intervaller vi skal få. Skal endre det til den, for eksempel. Automatisk, det blir automatisk. Og for eksempel, hvis vi bruker kvantil, det betyr at hver intervall skal holde samme tal av punkter. Det kommer der. Så vi kan få en liten idé om hvilken område er dyrere i Trondheim, eller ikke. Det tar litt tid å ta overstyrmappen. Men det blir en mye bedre kart enn før, ikke sant? Nå skal prøve å endre metodikk til å vise pris. Ikke med farge, men med størrelse av punkter. Så hvis vi dobbeltklikker på eiendom, det kommer den dialog, og så vi kommer her og endrer color til size. Før, da prøvde vi å få metodikker til størrelse, trenger vi å normalisere data. Fordi hvis du har en veldig stor tall, du skal få en sirkel, en gigant sirkel. Men den kom nå med siste versjoner til å få en limit til størrelse. Så vi skal si for eksempel ikke større enn 4, og ikke mindre enn 1, og ikke i millimeter, med pixels. Så det blir for eksempel 5-50? Nei. 30? Nei, det blir for stor. 10, for eksempel. Så vi skal bruke en her. Apply. Ok. Så vi kan se forskjellige størrelser der. Så disse punkter som er større, er dyrere. Og så vi skal endre det til root-based metodikk. Og den root-based her. Titre en pause? Ja. Vi kan få en pause nå. Og fortsette etter det. Har dere noen spørsmål om det? Skal vi ta
ta 5 minutter pause. Ja, pause.